Hei og velkommen til en ny episode av Helt OK. I dag har vi med favorittene fra Skal vi danse, Alexander og Joner og Ole Thomas Hansen. De er i turnalen i dag for å lære litt sånne kule triks som de kan gjøre på dansegulvet, sånn at de vinner hele greia. Er dere klar for det? Ja. Absolutt. Har dere turna før? Nei. Litt. Litt. Guttelin. Ja, jeg synes det er skummelt å stupe kråke. Det... vi får starte et sted, så får vi se hvor det går. Ikke noen drive triks nå. Nei. Men vi turna. Men hvorfor står du med panna i bakken? Jeg står her oppe. Fordi det er skummelt å vise seg. Jeg høydeskrek herfra. Og gå! Ja. Ok, vi har litt å jobbe med her, men jeg føler det går fint. Er det skummelt, synes du? Ja. Ja. Og da har vi kanskje et lite problem. Det strider bare imot alt man er keen på, og det er å stupe frem med ansiktet er sånn... Fjerne sperra. Du har vært med på Skal vi stupe? Ja, det trenger vi aldri å snakke om. Men det har jeg. Og da var du med Espen Jansen. Ja, og han var ikke imponert. Han hater jo å tape. Det vet jeg. Det var en dårlig match, for å si det mildt. Hei, Espen. Nå er det sånn at jeg og Jakob tenkte på litt sånne kule triks og løft som vi tenker dere kunne gjort i en dans da, i en episode. Nå er jeg spent. Ja, så jeg tenker vi bare viser de tingene, og så får dere... Gjøre hva vi vil. Gjøre hva dere vil med det. Ja, ja, ja. Det var noen forslag. Vi starter ganske enkelt. Skal vi se om dere har, det kan jo slå hjul. Så det jeg tenker dere kan gjøre i en dans da, som jeg tror er veldig kult. Det er sånn. Og så gjør man liksom... Nei! Okay. Jeg vet. Vi har trent på det her! Odin! Og så er det viktig å få hodet mellom armene. Men den var litt kul! Er ikke den kul? Og så... Drive! Rett inn drive! Hopp! Boom! Den tar vi! Kan vi prøve? Den kan vi prøve. Skal vi se, det var sånn. Sånn, ja. Sånn. Og så skal jeg hodet ned i her. Ja. Men hvor har han armene? Akkurat der. Bare test nå om du klarer deg. Ja, ja. Bare test. Ja, det er riktig også. Det går fint. Det går. Ok, greit. Da bare prøver jeg. Oi! Det er det som skjedde med. Ikke stange. Så, inn i hullet. Ja, men... Spark ifra. Inn i hullet. Inn i hullet. Ja. Sa brura. En. To. Tre. Oi! Vet du hva? Den der føler jeg, ass. Jeg har tro på den der, ass. Den der forventer jeg å se på TV. Litt øving der, så har vi. Så har vi en litt sånn kul rulle. Åja. Vi har trent på den. Ja, jeg glemte det. Nå er Alexander Joner og... Skjerpings. Den er litt skummel. Ok, er du klar? Ja. Kunne dere gjort den her i en... Ja, for jeg tenker at jeg ligger, og så flyr han. Jeg snur rundt. For du har jo hele sånn, så da får du de... Men fra 1 til 10, hvor kul var den? Det var så jævla kul! Ja, ok, 1 til 10? 9? 9. Ok, det var mer av vi tenkte på da. Pussy ting. Ok. Nå ble jeg veldig intrigued. Vent litt da. Skal vi bare gjøre det nå? Ja, vi gjør det nå. Så det eneste er liksom vanskelig å komme dit, men hvis man først kommer opp dit, så er det bra. Skal vi bare gjøre det her? Ja, vi bare gjør det her. Ok. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Vent, Arne. Ta den da. Jeg ser for meg hvis Alexander bare løper, og så hopper hun opp. Yes! Ok, altså den siste. Vet du hva? Nå koser jeg meg. Nå koser jeg meg. Ok, er du klare? Altså, veldig bra kropper på disse gutter. Hva er karakter? 10 på den. Det var først en 9'er, og så tok dere andre skjorten, og så ble det en 10'er. Er det en 4 til 26 400?
Jeg skal være med. Ok. Har dere lyst til å prøve noen av dem? Så skal du være andre vei. Sånn. Og så skal vi bare legge oss ned sånn, og så skal du bare rulle bakover. Ja. Og så... Og så må jeg ha litt fart. Ok. Ok. En, to... Gå, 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 gå! Ja. Wow! Var det skummelt? Mindre skummelt enn jeg trodde. Ja, så bra. Jeg var dritredd. Vi har også noen løft som vi vil vise dere. Ja, Gud. Og så må dere prøve. Det jeg foreslår at vi kjører konkurranse. Jeg og Jakob mot dere to. Og jeg har veldig lyst til å være jenta. Ja. Så hvis jeg kan bli løftet. Det går helt fint. Og så må vi ha en turndrakt, så vi må få på oss turndrakt. Ja. Og da har vi faktisk med to jentedrakter som vi skal gå med. Og så skal dere få på guttedansdrakt. Jeg liker så gira på tanken. Ja, men det passer bra. Dere er liksom blonde. Yes! Passer, og så er vi... Odin utnytter mørke og deilig. Mm. Ja. Odin utnytter hver sjanse til å være i jenteturndrakt på YouTube. Yes! Alexandra, de her turndraktene vi har, ja. Er det en som du bare tenker sånn, den er min? Den Nei, det jeg tenker er at den her ser størst ut, så jeg tenker kanskje den er til deg. Det er snilt. Jeg tenkte det skulle være hyggelig. Takk. Jeg lurer på om jeg skal gå med shorts. Under? Over. Er ikke det juks? Nei, altså, det er... Jeg tror ikke... Det synes jeg er juks, altså. Det er ikke YouTube-friendly. Det er ikke YouTube-friendly, det her. Og jeg vet ikke om jeg har shavet helt riktig, eller... Altså, det er ikke noe. Nei. Ta. Ok, da skal vi vise de litt løft, som vi skal danse. Så da er jeg spent på å se hvordan det går. Det er konkurranse. Ja, det er konkurranse. Det er for å kommentere hvem som er best. Yes. Nå skjønner jeg at vi er på bortebane her. Ja, det er jeg ikke helt komfortabel med. Ja. Men jeg har fortsatt tro på at vi klarer alt vi klarer. Men skal vi ta med... Ja, faktisk. Ja, vi tar med. Er du turner, så kan du alt. Og så går vi inn. Det blir litt koreografi. Det er litt koreografi også. Ok, jeg tar tilbake det jeg sa til det. 5, 6, 7 år! Nei. Det er imponerende. Husker du, altså jeg bare styrer meg. 5, 6, 7, 8. Ja, kiks! Det var ikke ille. Det var noe, du var inne på noe der. Og kanskje ikke så graciøst som jeg trodde det skulle bli, men utenom det. Kunne vært litt rundere i kanten, kanskje. Litt stivt. Vi er jo egentlig myke. Så vet ikke hva som er galt. Men hvem vant første dansen? Next! Kjærlig. Stift oppe, det klarer jeg. Ja, så er det fint. En runde. Nå er det med, pass på. Og så setter jeg på det. Ok. Vi skal stifte opp på Jakob. 360. Baklengs ned. Handvending til sittende på låret ditt. Nei, nei. Kom igjen. Ja, ja, ja. Opp! Nei, ja! Og så rundt! Og så tilbake! Vet du hva? Du ble bekymret for ryggen. Ja. Du så veldig godt på det. Det var veldig vondt. Så jeg litt ut som en reke. Ja. Ja! Yes! Ok, takk. Ta igjen. Oh. Ja! Hvem var best? Ja, det var oss. Okay. Men tenk å gjøre alt det her med høyhælte sko. Ja, sant. Det er det jeg skal. Det er sykt. Ja, det er faktisk helt vilt. Hele grunnen for at jeg er her i dag er for at vi skal trene på én ting som du har lyst til å gjøre. Som er litt farlig for Alexandra. Så da skal vi basically stå på skuldrene til Ole, falle ned sammen og så rulle. Skal vi vise det, eller? Jeg tror faktisk den her tror jeg vi faktisk klarer bedre, sånn helt ærlig. Fordi de har ikke øvd. Hva skal vi? Jeg tar en fot der, og så opp på skuldrene, og så faller vi. Skal jeg slippe litt?
Nei. Ja, på toppen. Ja. Det var godt shorts. Jeg elsker at vi klarer det bedre. Kjempebra start. Kjempebra start. Dere skal lære oss. Nå må vi, følge med. Ja. En, to. Der, ja. Sånn, ja. Vi skal vise dem. Den her tror jeg vi faktisk klarer bedre. Sånn helt ærlig. Kjære deg, beauty spain. Oi! Forsiktig. Yes! Og så finner jeg. En, faller, to. Du kan ikke gå fremover. Du må øve på det her. Du må bare øve på sånn, og du tar sånn. Ok. Sånn, altså, det er helt sånn. Stå, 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 stå! Der, ja! Woo! Kanskje jeg har bedre jente enn Ovin? Det var vondt. Lykke til! Og dere skal gjøre det på parkett. I høyere sko. Høye heler. Ta helen inn her. Ja, det blir et mareritt. Roter foten der. Ikke ta helen veldig nå. Jeg kan ikke le. Hysj, jeg kan ikke le. Go! Oi. Ja. Oi. Det var bedre opp enn oss. Å, fy faen. Nei. Å, nei. Nei! Å, rett deg ut! Nei! Yes! Nei! Nei! Yes! Nei! Det var dritskummelt! Det var livsfarlig. Var det? Det så, veldig bra ut. Det gjorde det ikke. Jo, faktisk. Hadde de mutet dere, så hadde det vært bra. Nei! Yes! Nei! Yes! Nei! Nei! Men det var bedre at jeg sto. Jeg var mer tryggere base. Ja, det er jeg enig, faktisk. Ja, jeg var bedre jente. Og så når vi kommer opp, så skal vi løpe frem, liksom. To. Begge to ruller. Ja, akkurat sånn. Yes. Er det sant? Sånn. Ja. Ja, så slipp. Ja. Og faen. Åh, nå er testiklene langt oppi meg. Oi! Ja, det er vondt. Men bare vent til helene. Ja. Kanskje vi skal spare deg her til semifinalen? Fuck, det gjør vondt! Jeg har ikke noe hår igjen der, da. Se huden! Men, Fransom! Jeg fikk ingenting. Jeg fikk blåvegget. Det ble helt svart. Posten logo. Den er viktigst. Ja. Klar, ferdig, gå. Bra! Ja. Nydelig! Sorry. Ja. Jeg har ikke gjort det fra den siden før. Okay. Okay. Så har du tak i leggene? Ok, vent, vent, vent. En og en. Vent, ta bare ned. En og en. Først. Stramme kroppen. Og så må du, Alexander, falle. Riktig. Så rull, så rull! Jeg synes det er skummelt å stupe kråket. Det er kjempeskummelt! Jeg er redd for det. Den. Ja. Klar? Ja. Ferdig, gå. Sorry. Jeg gleder meg til å gjøre dette her i hele rast. Det blir jævlig god stemning. Sånn, vent, vent, vent. Jeg må finne balansen. Nå holder jeg litt i henne, så bare ta tak i... Sånn. Ja. Ja! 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 Det er bedre, i hvert fall. Ja, la det. Ok, ja, nå følger han. Veldig bra start. Hvordan sitter drakta på deg, ja? Veldig bra. Gjør den det? Ja, ja, her sitter det som et skudd. Ja. Hvordan går det med deg? Ja, det går greit. Det går veldig skudd. Ut i gropa, da. Eller soft? Ja, bare prøv å faceplante i gropa. La oss prøve på det, da. Gud, skal du falle herfra? Der var det. Halla! Halla! Her kan du jo bare øve på å falle. Ja, faktisk. Stå oppe her. Ja! Jo! Ja! Men, ja. Klappegra. Det gikk litt rekt, unnskyld. Ok, skal dere gjøre det først? Jeg må bare se noen profiler. Ok, vi kan gjøre det først. Men se, han holder bak det nå. Så holder han bak der. Ja, ok. Der! Ja, jeg skal holde da. Der satt den. Det er så dritt ut. En, to, tre. Jeg druknet. Nei, du... Her, Alex blir turnhallen for alltid, hun. Ja, men det her er mye skummere enn den... Nei, nei da, kom an. Det er kjempemykt. Altså, jeg er høydeskrek, liksom. Er, to pinner. Er du sinnssyk i huet? Nei, kom igjen, kom igjen. Er det her skummere? Ja! Det er mykt. Det er jo mykt. Et basseng hvor du ikke kan få noe plass på, liksom. Det er helt nydelig. Ok, se nå. Hallo, vi gjør det! Vi gjør det! Og så faller det. Mye tryggere på skruene, jeg liker det. Kom, og så faller vi. Riktig, riktig, riktig. Ja! Åh,
følte jeg skulle falle opp med, ja. Ja. Men hvis dere gjør det i finalen og vinner, får jeg sånn der, vi gjerne takke YouTube-kanalen helt OK. Jeg har brukt masse timer på oss for å lære. Jeg skal rette ut en takk, da. Det er garantert seier, liksom. Ja, det er. Trenger ikke å danse etter det. Nei, jeg vet ikke. Ferdig. Bare gå på. Før vi gir oss nå, så vil vi gjerne kaste deg rundt på en bakgrunnssalto. Excuse you, what? Ja, og vi gjør det med en gang. Ikke ta på sokken. Ikke ta på sokken, nei. Nei. Nå bare gjør jeg det. Ja, kom. En, to. Kommer. En, to. Ja! Det har aldri gjort meg. Det var dritbra. Du må bruke som de for å... Der da. Nå kan vi ikke gjøre noe før jeg er klar. Ok. En, to... Ja. Joner! Okay. Det var bra rytme der, ja. Og tre. Åh! Oh! Den har du noe bruker å hjelpe på. Ta uten hjelp. Nei, det tør jeg ikke. Ja! Herregud, hjelp! Det var helt nydelig. Ja, takk for hjelpen. Tusen virkelig. Takk for hjelpen. Nå vinner vi, tror jeg. Gleder meg til å se deg på skaven, altså. Ta-da-da. Kan ikke glemme håndstående, da. Ja, vi må ha en liten håndstående-konkurranse. Ja. Hvem er kortest? Kortest er her nede. Annika Momrak, 1,16. Magnus Mikk, 6 sekunder. Er du klare? Ja. 1, 2, 3 og opp! Ah! 5,57 ja. Og 1,55. Ja! 5,55. Og Kristoffer Torpe og Rasmus Wold har 100 eller mer enn det. Men tusen takk for at dere var med, dere. Tusen takk for at vi fikk komme. Herregud, det var kjempegøy! Masse lykke til i Skal vi danse. Vi heier. Så må du huske å stemme på de hver lørdag kveld. Ja. Og tusen takk for at dere så på. Ta gjerne og like og subscribe, og så ses vi i neste! Ha det bra!